Rock commit. Var det du som skjøt meg? Nei, det var ikke jeg. Å, det er han det. Vent da, jeg tar ham med C4. Ja, det var det jeg tenkte på. Ser han på meg? Nei. Oh yeah! Eirik? Ja, man. Kan du se meg? Om jeg kan se deg? Ja. Det du driver med, du danser. Jeg håper jeg filmer det her. Filmer du? Det gjør jeg. Ja. Hva skjer? Ja. Sjekk pingen min. Åh. 575.